Velkommen til podcast fra Dublin, pokerprat. Ja. Det søndag 7. april. Det jo en merkedag innenfor internasjonal poker, tror jeg. Ok. For det 8 Game starter I dag. Ja. Og så det noen som har fantastiske folk som har bursdag, men vi vil ikke prate om det. For det vi mest interessert I nå jo Kjetil Flåten har vi med oss I dag. Og han har jo full kontroll på hva som skjedde I går. Det ja, det jeg litt spent på da. Så da må vi prøve å annonsere sånn. Kjetils hjørne, hva skjedde I går, Kjetil? Takk for det. Jeg jo en fortidens mann og en has-been, så det passer seg at jeg tar med det som har skjedd. Så det vel bare å stupe I det, holdt jeg på å si. Fordi I går, lørdag, så begynte jo NM. Det mange som har vært her I noen dager, men første øvelsen som begynner, da vi I gang. Og tradisjon tro, fix limit hold'em. Første sideøvelsen som ble innført I 2003, har stått på programmet siden. Har endelig fått en ny vår, for det har jo vært en litt sånn, mange onde tunger har ment at det har vært en litt sånn døende spillgren. Men det deltakerrekord I år igjen, samme som I fjor. Ja, kult! Tangerte den forrige rekorden for to år siden, ny rekord I fjor, ny rekord I år. Så jeg tror feltet har overdoblet seg på 3-4 år her nå. Så, veldig bra. Fikstim Tollum tilbake, og det bare å hive seg på toget. For, hvem leder? Sånn at, ja. Raymond Forsland leder turneringen, og det litt gøy, synes jeg. Da. Han, det noen rundt bordet her som røyk ut av den turneringen I går? Jeg vet ikke med dere, men jeg røyk I hvert fall ut av den turneringen I går. Ja. Men da det jo sånn, men, du for, bedre enn gjennomsnittet eller dårligere enn gjennomsnittet? Det det jeg lurer på da. Jeg kom lengre enn dere. Ja, det sant. Men var du før oss? Var du topp... Nå har jeg glemt det. Ja, så, var du topp 100? Hvis vi tar sånn pluss minus 10 spillere, så var jeg der. Det var ikke topp 100. Så med andre ord så var du litt under midtstreken, så du dårligere enn folk flest som spiller fixed limit I NM. Ja, men fortsatt så kom jeg lengre enn dere. Ja, det sant. Ja, det sant. Fordi vi valgte å gjøre andre ting I stedet. Ja, vi jobba. Vi jobba, vi. Ja. Skulle ønske jeg kunne sagt det samme. Men skjedde det noe annet I går? Ja, en mann leder. Hvor mange spillere igjen? Hvor mange bor? Når var det? Det 10 stykker igjen. Og de skulle vært 6, men de spilte så lenge, så de stoppet på 10. Det noe annet som skjedde I går også, som jeg hørte rykter om. At det var opp til flere trekninger av heads-up-turneringen. Kan det stemme? Ja, det stemmer. De hadde en trekning først, men der ble det gjort noe gærent. De hadde tenkt litt sånn speilevent, så de hadde gitt walkover til alt for mange. Så ja. De endte med... Det skulle spilles 46 kamper, for det var 110 spillere med, og det må gå opp I 64 og så videre. Ja. Så det var 18 walkovers, men de hadde gitt 46 walkovers I stedet for å trekke 46 kamper eller noe sånt nå. Så de måtte I hvert fall gjøre det om igjen. Ja. Så halvparten av feltet de var jo ferdig på kokepunktet ved at de egentlig hadde walkover med en trakk og så videre. Ja. Det litt sånn ekstra krydder til den turneringen der. Men det ble bra. Mye kule dueller og litt sånne ting. Så vi skal jo snakke med en som med I den heads-up-turneringen etterpå. Det tror jeg blir bra. Det, for vi har jo en ordentlig gjest. Vi har, vi har noe bedre enn Kjetil Flåten å by på. Ja, ja. Det har vi. Ikke, men Kjetil skal vi ha med hver dag, så vi må jo behandle Kjetil pent. Ja, sorry, okay. Unnskyld. Jeg veldig glad for at Kjetil følger med så vi kan jobbe på kvelden. Det kan hende jeg kommer tilbake senere. Vi får satse på det. Det er bra. Jeg har tenkt å spille 8-gamen I dag, og da håper jeg at jeg har litt mindre ydmykelse å ta imot når jeg kommer tilbake I morgen. Men så har vi jo et annet fast lite hjørne. Det jo Roy sitt «Hva skjer I dag, Roy?» Eller «Roy, Roy! Hva skjer I dag, Roy?» I dag det jo skikkelig action. I dag det 3 NM-øvelser. 3 NM-øvelser? Headsetten har startet, fixed limiten skal avsluttes. Fixed limit avsluttes. Og så det 8 game for de som virkelig kan få til. Det jo da den casino... egentlige main-eventen, bare for å få sagt det. Ja, det de som virkelig... Casino, Sparda, amerikaner, Mokkus, agurk. Ja. Og Mattis. Ja. Og Mattis, selvfølgelig. Ja. Mattis ja. Må man jo alltid ha. Og I tillegg så det jo sånne side-events da. Det klokka 4 en Omaha 250 Omaha pot limit. Og så det en no limit hold'em 150 euro klokka 6. Jeg må jukse litt. Og så det en Omaha hold'em Omaha round of each, no limit, pot limit, turbo. Ja, jeg ble svimmel der, men 150 euro. Roe for de som... Ja, klokka 8. Og da får du ikke noen NM-titel når du vinner den etterpå, Mattis. Nei, men jeg kaller roeturneringen for årets bursdagsturnering. Jeg lurer på om du kanskje kan åke på en liten smell der, altså. Så, du prøver å insinuere at du har bursdag I dag?
Det vil jeg jo aldri ha gjort. Nei. Er det en oppfordring da til alle som ser på og i Dublin? Kjøp en øl til Mattis og kom til bord og... Jeg har vært sammen med Mattis når han drukket øl, så det vil jeg fraråde. Ja, men de kan gå fra bordet igjen etter å ha gitt den. Ja, kan bare gi han øl, og så la de andre sitte der og slite. Uff da. Ja. Men da vet vi hva som skjedde i går, vi vet hva som skjer i dag, og da sier vi takk til Kjetil Flåten. Jeg går og ryker ut av en turnering. Du går og ryker ut av en turnering, det du innmari god på, uten å komme i penger. Og så får vi inn en ordentlig gjest! Ja. Han er jo, det er en han i dag også. Ja. Han er fra grisgrendte strøk, kaller jeg det. Ja, Ålesund kaller jeg det. Ja, Jugendbyen. Ja. Han er jo en internasjonal størrelse innenfor en av verdens største idretter. Ja, og så har han skåret noen sjukt kule mål. Sjukt kule mål, og så er det, han er en av en håndfull nordmenn som har vunnet Champions League i fotball. Er det så mange? Ja, det er kanskje det. Det er noen få. Ja. Det er noen tre, det er tre i ManU, og så er det en i Borussia Dortmund. Ja. Og så er det noen som har tapt en finale. Ja. Men det er bare en som har vært med på å snu. Ja. 0-3 ja. Til å være med å løfte pokalen. Ja. Og da vet alle hvem vi snakker om. Yes. Jon Arne Riise! Såpass, ja. Ja, ja, ja. Velkommen. Han skyter deg ball! Velkommen, Jon Arne Riise. Velkommen. Ja, for det du. Ja. Ja. Du spiller jo i heads-up-turneringen. Hvordan går det? Nå ser jeg den bøtta der. Jeg kan egentlig bare begynne med en gang. Bare... Nå skal vi se her da. Ja, for å forklare litt da, vi har egentlig en bad beat-fri zone, men vi omgås jo pokerspillere, så vi vet at det er vanskelig. Ja. Så for å måtte ha en sånn mellomting da, ja. Så har vi den bøtekassa, så hvis man skal fortelle en bad beat, så må man betale bot. Takstameteret har begynt å gå. Ja. Det er en bad beat, altså... Per påbegynt minutt, så vi kan si 5 euro da, ja. Siden du har lagt opp. Så siden du er første. Jo, men ikke bare det, men man må ha flere bad beats å fortelle om det. Oi, dette blir en lang podcast. Nei, vet du hva, jeg møtte en som jeg satt med i Fix Limit i går, på bordet med, på TV-bord faktisk. Så sa jeg at han bare ikke møter deg i morgen, for han var så vild mann. Ja, ja. Og 110 stykker headset, hvem får jeg som første headset? Det er han. Og det gikk som det gikk, han hadde så flakt at det var... Det er en fantastisk mor. Han gikk jo all in hele veien, så det var liksom... Ja. Det var mye rart som skjedde der, men utrolig kul turnering. Ja. Du hadde kongepar, blant annet? Altså, jeg er enig. Det var tre år som jeg bare tenkte det var ikke mulig. Det er kongepar mot S6, han treffet S på floppen. Han hadde seksepar, jeg hadde sju på, han treffet seks på river. Han hadde knekt tre, jeg hadde A6, fikk to på, han treffet... Har du mer cash på deg, Jon Arne? For jeg tror det her begynner at det ser litt dårlig ut. Ikke etter de turneringene jeg spilte allerede nå, da all cashen bare borte. Ja, vi koser oss. Jeg har jo hørt at du har jo fortalt bad beat-historier til alle du har møtt i hele dag, så du har jo fått løpt fra deg litt nå. Ja, men det er sånn... Det er forskjell på å tape når man stiller dårlig, og ryke ut dårlig, ja. Eller ryke ut på at du faktisk har... Oi, der kommer pokerprat-veggen vår også! Det er bra jobba, gutter! Det er veldig bra! Vi har jo egentlig en sånn fin vekk. Det må vi forklare hva som skjer. For de som bare lytter på pokerprat-podcasten, ja. Og ikke benytter anledningen til å se det oss i... Flotte farger og... For de som ikke ser podcasten. Ja, de som ikke ser podcasten. Så har vi nå fått hjelp til å få inn bakgrunnen vår. Den er innmari fin. Der står det pokerprat av Poker.no. Ja. Så hvis dere, hvis dere går inn på YouTube, så kan dere se denne podcasten. Og vi sier tusen takk til Kjetil Flåten og Truls William Teigen. vi fikk snekt til William der, ja. Det er veldig, det er veldig populært med sånne der niks, eller sånne der kallenavn i poker. Skal jeg hvertfall spørre deg hva ditt kallenavn er, men vi må ikke glemme at Kjetil har jo et kallenavn, og det er No Flags. Åja. Så det har noe med sånn hendenmobb og statistikk på poker og sånt. Det er veldig kult. Ja. Så alle som ser Kjetil Flåten i løpet av uka i Dublin, bare kall den Hallo No Flags. Ja. Okay. Da blir den glad. Ja. Den hørtes litt internt ut da. Jeg har ikke fått kallenavn. Men har du ikke tatt noe på nettet da? Bruker du navnet? Nei, jeg bruker navnet for jeg vil at folk skal liksom joine og spille og mot meg da. Ja. Så, men jeg er jo... Men hadde du noen kallenavn på idrettsbanen eller i oppveksten og sånn? Ja, selvfølgelig. Selvfølgelig, ja. Selvfølgelig. Hva selvfølgelig? Hallo? Nei, altså jeg er jo kjent for å... Jeg hater jo tape. Ja. Jeg er kjent for det. Men Ginch er fint det. Jeg hadde sånn tenkt at det måtte være slegga. Jeg tenkte, hadde du vokst opp i Oslo, så hadde du blitt kalt slegga. Ja. Nær venstre foten din, det hadde falt helt naturlig. Da tar jeg det herifra nå. Slegga. Ja. Slegga, Riise! Ja. Men apropos fulltreffere. Ja. Du har jo fått inn en fulltreffer til.
Ja! Du skal bli pappa? Det skal jeg, ja. Nummer 4. Gratulerer! Gratulerer, det er stort. I slutten av juli, og det blir en gutt også. Så ja. Nå, han skal enten bli fotballspiller, golfspiller, og eller fotballspiller. Ja. Og da har han det presset på seg. Ja. Ja. Det blir gøy. Og han må slå pappa innan 18 år i alt. Det gjør han ikke uansett, men, for jeg hater jo taket, men jeg skal lære dem godt. Ja. Ja. Det skal jeg. Ja, for du har tre jenter fra før, ikke sant? Nei, jeg har jente på 18, jente på 9 og gutt på 7. Ja, så han på 7 er allerede god skole I gang, eller? Ja, han bor jo I London, men han blitt skikkelig fotballgal, og ja. Han var ikke til å begynne med. Men han bor I London? Med. Det høres litt skummelt ut. Hvilket lag holder han med da? Jeg snakket med på FaceTime, og da sier han til meg, og plutselig satt på YouTube en tid, og så Ronaldo-videoer. Ja. Altså, opp og ned, mente bare Ronaldo, og spør meg, Daddy, han snakker engelsk da. Ja. Are you playing against Ronaldo? Og så sa jeg, ja det her. Oh, send pictures and video. Og så bare søk der og der på YouTube. Og han bare, wow. Og så sa jeg, har du søkt på pappa da? På YouTube? Hæ? Og så bare, hæ? Ja, skriv pappa ditt navn. Og så sa jeg, og så bare stod han der. Og så sa han, han tatt alle videoene av meg nå. Så kult. Det veldig gøy altså. Jeg prøver på en måte å bli Messi-fan da, men... Ja. Han Ronaldo altså. Ja, for du I den leiren der sånn, så du mest på ja. Messi-halvdelen av banen. Uten ja. Jeg digger Ronaldo og alt han har gjort og det han står for, men Messi liksom på meg. Ja, ja. Ja, skal vi snakke om... Poker? Poker? Nei, egentlig ikke. Du, du skal jo være her I Dublin hele perioden nå, for første gang. Ja, nå jo... De ganger jeg har vært her, så jeg kom her liksom på dager på main event, og ja. Så når jeg har spilt I Ryk, så har jeg dratt hjem igjen. Ja. Men nå skal jeg være her I uke og spille de fleste turneringene. Håper jeg spiller få turneringer, for da vil jeg si at det går langt I turneringen jeg spiller I. Det ikke gått så bra så langt. Men ja, jeg gleder meg til å være her I uke. Og litt fordi vi også relanserer Bets & Poker Team også nå. Aha! Så du skal lage ditt eget team? Jeg har fått I oppdrag å bygge opp Bets & sitt poker team. Okay. Hvor vi da skal reise rundt I de store turneringene I Europa og sånt, og Vegas blant annet. Jeg vet om en skikkelig bra pokerspiller. Jeg må peke på deg selv, jo. Det blir litt kult at jeg fikk, for jeg har sagt at jeg har lyst til å satse på poker og reise rundt og prøve. Så vi skal være en 4-5 stykker hvor vi legger på Insta-stories, kanskje YouTube-kanaler, filmer hele reisen da, og alt vi gjør. Ja. Men samtidig spiller god poker, og da får Bets-merket og brandet ut. Så kult. Jeg tror det blir utrolig moro, og klart. Jeg får da bestemme hvem jeg skal være med, og det blir jo litt kult. Har du en sånn? Nei, er det derfor... Eller sondering av terrenget nå? Altså, det derfor jeg her I Dublin nå. Jeg har lyst til å snakke med spillere, se... Fordi jeg vil ha spillere som gode spillere, men også som morsomme på sosiale medier. Ja. Sånn, en blanding. Så vi, jeg vil si 5 stykk da, så det to gode, og kanskje to som gode menn, også på sosiale medier. Ja, som kan litt, bidra ikke bare ved bordet, men nei, også på vi skal jo filme reisen på flyet, på hotellet, finne på morsomme ting, vi kan legge på stories og sånt, så det blir veldig gøy. Du på speidejobb her, du. Ja, du har blitt talentspeider også. Talentspeider. Ja, og det jeg legger skyld på at jeg spiller så dårlig så langt I ja. NM. Ja, du jo, ja, det ikke sant. Det veldig bra. Det grunnen. Ja. Du ikke her for å vinne, du her for å spotte de rette folka. Jeg får vinne, tro meg. Jeg får vinne. Jeg har svettet ganske mye bare I dag, så det var så synd. Ja, dette tredje antrekket. Du har vært og dusjet og tatt på nytt. Og... Ja, jeg har jo bare antrekket her, så jeg må jo vaske hver dag. Men 5 nordmenn, eller 5 skandinaver, 5 europeer? Nei, jeg kan velge selv, men jeg kommer til å begynne å satse på 5 nordmenn først. Ja. Men også kvinner. Det ikke bare menn. Jeg ser etter begge deler, for jeg synes det viktig å få ut at det faktisk ikke bare mannfolk som spiller poker, det ekstremt mange gode kvinner som spiller poker også. Mm. Og det har vi bare sett bare her I Dublin, så... Ja, gullhånda I år gikk jo til en dame. Ja, Ayla Ali vant gullhånda. Mm. Ja. Hun var nummer 2 I fjor. Ja. Så det mange som veldig, veldig god. Så jeg gleder meg å være rundt her og bli kjent med folk, og jeg kanskje mer sosial enn kanskje jeg bruker å være denne uka her, med tanke på at... Jeg skal bli kjent med folk, for det jo fantastisk opplegg og uke, og nordmenn og pokermiljøer generelt, det bare fantastisk her nede. Du føler som en av gutta, slash jentene. Ja. Det morsommere nå som du har lagt opp som fotballspiller, å være med på sånn som dette? Ja, altså du får jo liksom litt mer frie tøyler til å gjøre litt mer hva du vil da. Ja. Før så liksom, jeg må dra for jeg må rekke det, jeg må dra for å rekke det, mens nå kan jeg bare være her og styre liksom litt selv. Og plutselig når du har Betsson I ryggen, så det jo lettere å kunne finne på ting. Ja. Du tenker å passe så nøye på kostholdet? Nei, det en ting, og det umulig å gjøre her I Dublin. Det blir jo
at du kommer klokka 11 på hotellet og folk sitter med øl allerede. Ja. Ja, så sier han, det ikke 12 enda. Jo, i Norge det 12. Så var det ok. Da det godt da. Men, for jeg har hørt om deg, Jon Arne, at du var en ekstremt dedikert idrettsutøver. Mm. Du passet på kosthold, du passet på trening, restitusjon. Du var ikke en av de som fløy ute på nattklubber og gatelangs og drev på med masse tur. Du var superseriøs med idretten din. Mm. Og det var nok helt sikkert en veldig viktig faktor på å få deg så langt som du tross alt kom. Ja. Over 100 landskamper, det Champions League-titler, det liksom... Du har spilt i alle de store ligaene. Mm. Hva av dette føler du at du kan ta med deg som pokerspiller? Altså, grunnen til at jeg elsker poker jo først og fremst det sosiale. Du møter, og det lærte jeg faktisk nesten gjennom Roy egentlig, som introduserte meg for... Du lærte det sosiale av Roy? Nei, men jeg kom inn i pokermiljøet. Litt gjennom, det liksom Roy Sverre, blant annet, som jeg da kjente. Og med en gang jeg ser, for jeg liksom, når folk ser meg, så... Det mye spørsmål, det sånn, du var en av gutta, en av gjengen med en gang, du kunne slappe av. Ikke det deilig? Det fantastisk å ikke være sånn, litt på, sånn på tå hele tiden. Ja. Og det jeg føler at, det jeg tror på poker, at du må trene for å bli god. Mm. Og det det jeg elsker. At du faktisk, ja, i poker må ha litt flaks også, men jo mer du trener, jo mer flaks har du. Og det det jeg elsker, jeg kan alltid bli bedre. Mm. Og da vet jeg at når jeg satser på pokerteam, så vet jeg at jeg må trene mye mer, jeg må spille mye mer. Jeg må lese meg på nettet, jeg må se på om du spiller. Og det sånn, for meg er sånn kick. Og det kicket har du hatt i noen år nå. For jeg husker vi snakket litt sammen. Du satt og spilte med Totti. Og på bortekampet var du inne på rommet hans og spilte med noe hans. Han spilte også for litt penger i poker. Vi, men da spilte vi three card poker. Ja, okay. Så da satt vi på rommet kveld før kamp og spilte kort og sånne ting. Totti, jeg og et par andre. Og det var utrolig sosialt, men det litt som du sier. Här kommer jag för hästa i Olsson liksom och så sitter jag på sängen att jag tror att jag spelar poker. Liksom. Det är ju relativt häftigt då. Ja, liksom, så jag var väldigt heldig för jag var inte det bästa talentet och tekniska vidunder som fotbollsspelare. Men jag var bäst när jag kom till att träna. Och så tror jag det är viktigt att man älskar det man driver då. Jag älskar att träna. Alltså jag Men det är kanske den viktigaste egenskapen då. Ja, jag tränade inte för det jag måste. Jag måste mig jag älskar det. Stå upp 6 på morgonen och löpa till skolan. Älskar det. Alltså för jag visste att ingen annan gör det. Bara jag var så dedikerad och så när du då ser resultat då. För jag blir poker, visst jag ser off. Jag kom till dag 3 VSOP i Vegas main event för exempel. För mig var det 200 plats under money liksom. Av 7000 startene. Da, har du, da ser du at du har en progresjon, at du utvikler deg. Og... Hva lærte jeg det her? Spilte jeg bra hender? Hva jeg hadde, var jeg heldig? Å sitte og analysere, og sånn, det kikker meg da. Men jeg tenker jo med en gang, sånn, vi har jo på Totti sitt soverom, og man har jo hørt om at det har vært mye glade pokerspillere og gambling i fotballmiljøet på landslaget og sånne type ting. Hvem den beste pokerspilleren innenfor fotballen du har møtt? Og hvem den dårligste? Ja, hvem var, easy money? Den er viktig. Ja, den er viktig. Nei, altså jeg vil jo si, når det kommer til kort da, generelt, hvor det ikke bare poker, så synes jeg jo Martin Andresen er ekstremt flink. Han er jo på høyt nivå i bridge blant annet. Ja, han er kortsmart, flink der, viser sjeldent noe tegn for noen ting. Så han synes jeg god hvis jeg sånn, tenker sånn top of my head, men dårlig. For det gikk jo rykter om at Drillo og Egil Roger også var ganske brukbar kortspiller. Jeg vet ikke, jeg ingen gambler selv. Ikke så veldig god i poker. Han har jo vært med i poker-NM. Ja. Det var i Göteborg, da var jeg der. Og det gikk ikke så bra. Nei, det gikk ikke så bra. Men det en ting han gjorde, jeg sto og så på han spilte, og han er jo var jo så passiv da. Tok jo ingen sjanser. Så hver gang han var storbilen, sånn, alle bare kastet seg over ham. Sant? Og til slutt så ble han jo dritleir. Så da jeg sto og så på han, så var det en som racet igjen da, og han bare... Det var svaret. Ja, svaret fra Drillo. Det får ikke fra Drillo ofte. Alle var knapt sammen, altså. Det får ikke så veldig ofte fra da. Det er ikke det du sitter og venter. Men, nå, men hvem var den verste? Hvem var sånn der, men som alltid var med, og som bare donerte penger til resten? Altså, vi spilte ikke for mye penger på landslaget. På landslaget spilte vi mer om straff. Ja, hvem var det som alltid måtte ta straffa? Hva var det da? Nei, vi hadde jo... André Berdelmo måtte en tur for ting. Inge-André Olsen fra Stabæk.
Vi faktasjekker ikke, så du kan ta noe du ikke liker. Du kan nevne noe du ikke liker. Sånt. Men det klart, jeg skulle ønske for eksempel som Petter Northug var her. Jeg prøvde å få med hit for å spille for oss da. Ja. Han driver med det der løp, det lange løpet sist nå i fredag og sånne ting. Okay. Men han synes jo også har spilt ræva. Ja. Så du vil gjerne ha han med for å kunne loppe den litt? Det så bra. Det deilig. Utfordrer han. Ja. Vil gjerne utfordre Petter Northug. Ja. Men i går hadde vi Petter Katastrofe her, og han også veldig seriøs på pokeren. Han jo en del av Betsson, Team Betsson. Ja, og han reiser jo til Trondheim innimellom for å få litt leksjoner av Ørjan Skomo. Mm. Har du noen av disse profilene som har hjulpet deg litt? Ja, jeg har jo Stefan Kjærstad. Ja. Han jeg snakket en del med. Han synes jeg veldig flink til å lære bort det enkle pokerspråket. Han trente jo også Aylar i starten. Ja, så jeg synes han veldig flink. Sverre Krog har jo brukt en del som jeg snakket med litt før NM her faktisk. Mm. Og det uten tvil viktig å ha noen du kan snakke med. Ikke om det kjenner som hender, men taktikk. Mm. Litt mer sånn langsiktig strategi. Ja, for det jeg dårligst på er posisjon. Ja. Fordi jeg tenker veldig ofte at de kortene jeg har, de er såpass bra til å være med. Mm. Men det er posisjon som er viktigste. Og hvor mye du better og sånne ting. Mm. Når og hvor mye. Det er, liksom, sizing og, Men du har kommet til et stykke når du på en måte vet at du har en svakhet i posisjon da? Jo, men jeg ser fort hva jeg er dårlig på, så prøver jeg å jobbe på det. Og jeg er ikke sånn at jeg er utlært. Mm. Ikke sant, jeg er ikke der. Du er ikke, der, ikke sånn som meg. Du var utlært, og så sluttet du. Så, men jeg elsker poker, men det er så mye med poker, jeg synes det er fantastisk moro. Og det er spesielt det med å møte folk, gå rundt her i området bare. Du kan bare si hei til noen uten at det er noe stress, men normalt. Jeg ser jo Dublin er så stort, altså Liverpool er jo stort i Dublin. Ja, ja. Og det er vanvittig her. Alle irske folk vet hvem jeg skal ta bilder og ting, men så kommer vi inn her bare nordmenn. Det er fantastisk deilig å bare kunne gå ut her med slappe skuldre og bare kose. Ja. Vi snakker jo mye om det norske pokermiljøet, men det er så sjukt unikt. Mm. For det er litt sånn at hvis du aldri har vært... Det har jeg snakket med folk som... Han ene som sitter i pokerstyret nå, kjente ingen, så dro han på NM. Ikke bare sette seg ned hvor som helst, sammen med hvem som helst. Alle tok imot han som en venn som han snakket med i 10 år. Jeg var jo i Vegas nå han, og spilte Team Norway fotballturnering for 2 år siden, tror jeg. Ja. Da spilte jeg med han Daniel Negreanu. Ja, ja, ja. Fotball. Ja. Og så kom han og pratet, og så fikk jeg skytte en nummer. Og da satt han og spilte med meg, så gikk jeg bort og så på han, han så på meg, og vi chatte litt på Twitter og sånne ting, og det verste. Kult. Han sier også det om norske pokermiljø. Han var jo i fjor, og han var for noen år tilbake, så var han på... Og spilte, ikke sant? Ja. Han synes det er fantastisk, for jeg forteller mye om norske miljø og sånne ting. Men han snakket litt med om, for jeg, jeg ser mye på nettet, når han spiller sånn, så jeg bare sender en melding og spør. Han svarer jo med en gang. Han er jo ekstremt fotballfan da. Og hockeyfan. Og hockeyfan. Han er jo kanadier, så han må jo være hockeyfan. Han er en fantastisk fin fyr, fordi sånn, han er jo veldig morsom på TV, prater mye og sånne ting. Sånn er han også utenfor. Så han er seg selv på mange måter ved bordet. Og det er det jeg synes er fantastisk, at du er ekte. Det er jeg også. Jeg er sånn sosialt som jeg er her, det er sånn jeg er. Jeg tror det som gjør at folk kanskje respekterer meg og tar meg inn så fort da. Fordi jeg tror ikke jeg er noe fordi jeg har kommet. Her er jeg dårlig i forhold til mange andre. Det vet jeg. Men målet er å gå langt og vinne. Så, Så du hinter litt til meg at du vet at du er dårlig. Jeg burde kanskje ha litt mer selvinsikt. Det du sier? Ja, altså jeg synes jeg er god også, men du skal ha mye, det flaks også, du skal treffe, du skal gå langt da. Det er litt undervurdert, det. Jeg kom jo på andre plass i JP Master for et par år siden her. Klart, så jeg vet at jeg har det i meg. Men man skal ha litt flaks, men man skal aller mest unngå uflaks. Nettopp, det er det. Det er vel det som de fleste av oss har. Og så må du spille ofte nok. Hvis du bare spiller en veldig sjelden gang, så er jo tilfeldigheten ekstremt avgjørende. Spiller du 10 turneringer i uka, så vil du over tid profitere på å være god, selvfølgelig. Men jeg blir sittende og lurer på, Fred, du sa i sted at du var en som sto opp tidlig og trente og er veldig dedikert, men så tenker jeg, og du har jo et vanvittig vinnerinstinkt. Og jeg har jobbet mye med idrettsfolk tidligere, og det er sånn, det vinnerinstinktet kan ofte være sånn, mer det å hate å tape enn å elske å vinne. Det er den der den biten, men så tenker jeg på, hvor er det
spillbiten, altså var du en del av familie eller miljø som spilte knokepoker eller amerikaner eller kortspill eller brettspill når du var yngre? Eller var det bare ute på treningsfeltet og på løkka? Nei, vi spilte mye spill og kort, men det var ikke snakk om å la søstra min på noen yngre vinne eller ungerne mine vinne. Men det ikke kødde engang, jeg hater det. Risfamilien generelt da, kjent for å ha Jeg har en bror også, som ganske, og en mamma. Men pappa og mine to søstre, de ikke der. Nei, men broren igjen var jo også et helt OK fotballspiller, for å si det sånn. Ja, men han lett å irritere, i hvert fall i kortspill. Ja, ja. Og hvertfall for storebror, eller? Hæ? Og hvertfall for storebror? Ja, kanskje det. Jeg gjør jo alt for å vinne, så. Og du vet nøyaktig hvilke knapper å trykke på. Ja, men det, altså, jeg synes bare at når du ledde fra du var 4 år med å konkurrere, og prøvde best, ikke sant, så Alt blir en konkurranse. Ja, og, men det av og til jeg kunne ta tid med at det betyr ikke så mye, men det bare det jeg snakker om å være best. Da. Og hvis jeg vet jeg dårlig nå, så trener jeg alt jeg kan for å bli god i det. Golf, billiard, bowling, alt. Nå får jeg sånne bilder av risebrødene som står og konkurrerer om å skjære fortest ned en brunost på kjøkkenbenken og sånn. Jeg kan drikke melka fortere enn deg og stå med hver sin liter med sånn. Se på mitt utviklag, så hadde vi en tikkamp. Kompisen utslag, så var jeg sjef for det, så var det sånn tidkamp. Ja. Og da var det siste, det var sånn hopp og lengde og hekkeløp og alt det der, mens vi drikker da. Mm. Siste løpet var 800 meter. Åh, etter noen shots eller litt. Ja, og hva gjør jeg da? Jeg full pinne. Ja, du kjører på, du da. Jeg klarer ikke å bare ligge der og kose meg. Jeg full pinne. Jeg har aldri hatt sånn syre før. Å løpe med litt om promille, det ikke det. Det hjelper ikke på syre. Og da broren var jo der. Han prøvde seg, men han hadde drukket litt mer enn meg. Han datte av. Men du er jo, jeg vet jo, jeg har jo vært som journalist, fulgt med deg når du spilte golf en runde. Du er jo fryktelig god i golf også. Hvor god er du nå i golf? Nå er jeg 7 i handicap. Ja. Blir det noe golfspilling? Ja, jeg tror det ifølge Rolf Woods så er det en turnering på søndag. Nei, torsdag tror jeg. Ja, torsdag og fredag. Sånn scratch-greier. Jeg var i Qatar nå før jeg kom hit og spilte 5 dager på rad. Så. Ja. Du har ladet opp vel så mye til golfturneringen som til pokeren, eller? Med til golf, naturligvis. Ja. Men, så er du sånn at du kommer til å spille NM og sånt i golf, eller? Nei, jeg ikke der. Nei. Men jeg skal til Spania spille Guardiola sin kjærturnering i sommer. Med alle ex-fotspillere, det blir jævlig kult. Jeg møtte den i fjor, og da sa han at han skulle invitere meg. Jeg fikk melding nå, og da... Tre dagers golfturnering i Spania med han og 30 andre ex og noen fotballspillere. Det blir kult. Det må jo bli gøy. Så selv om du har lagt om som fotballspiller, så lever du et ganske kult liv. Du skal liksom til Spania spille med Guardiolas turnering. Ja, du kommer fra New York, og hvem var det du hang med der? Det var Zanetti og Lothar Matthäus og den gjen der. Men det er det jeg sier. Brian Robson. Jeg må knipe av meg, for jeg tenker sånn, jeg er fra Norge, hessa. Mm. Og så blir jeg invitert til å være sånne ting. Og så, jeg var spilte der Wentworth i B&W i London-turneringen. Da spilte jeg i gruppe med Justin Rose, ikke sant? Og Aaron Ramsey og Theo Walcott. Så står Rory McIlroy og sier det på vengen og slår, ikke sant? Og så kom Jimenez med sigaren sin, står på den siden. Og så sa han, hva gjør jeg her? Og så kommer han i pokerpratstudio med Roy og Mattis da. Det helt sjukt. Så hadde jeg en kompis som ville ha caddien min, så han fikk en sånn hvit dress, ikke sant? Sånn caddy-dress med riser bakpå. Skikkelig opplegg. Og når vi står på vengen og slår, så står Rory der. Og så jeg der, Jimenez, Darren Clark, Justin Rowe, alle står der. Så sier de, så går det caddy forbi. Så sier de, oh, man, that's Reese. Så tenker jeg, hæ? Altså, der er jeg stor for dem, ikke sant? Nei, det stemmer bare ikke. Det skal ikke være sånn. Men det er så sykt da, å være i en posisjon hvor du faktisk har gjort noe som da folk gjenser for, og aksepterer at du faktisk har vært god i noe da. Og det gjør at mitt arbeid har vært hardt arbeid har vært det. Det er fantastisk, som du sier. Mm. Jeg opplever utrolig mye mer nå etter hva det er lagt om enn jeg gjorde. Da har du muligheten til å kanskje nyte det og ta det innover deg på en annen måte enn for deg på treningsfeltet. Og ja, jeg nyter det nå. Men det er klart, å være her nå og se hvor mange som drikker øl. Jeg har aldri drukket øl i byen i Champagne. Nei. Og folk vil jo by meg på øl hele tiden. Jeg må si nei. Jeg drikker rura. Nei, jeg drikker sånn der... Gullrotjus? Ja. Nei, jeg drikker sånn rusbuske, vet du. Ja, men jeg holdt meg rolig enda. Ja. Men etter dette så blir det jo alt annet nedtur da, etter å ha vært med i pokerprat. Ja, men jeg håper jo kunne være hver dag, men jeg får ikke lov til det, så da nei, men det er konkurranse, for Petter vil også Petter helst være hver dag. Han kom jo i dag og spurte, men da måtte vi bare be han gå.
Han kom I dag. Ja, men vi måtte bare sende han vekk. Vi har ikke plass så noe musikk han går fra nå. Ja, ja, vi har ikke plass til han. Ja, ja, ja. Så han kom for, han kommer til å prøve igjen I morgen. Kommer til å prøve igjen I morgen. Ja. Jeg regner med det. Nå kan det hende at han må slåss med John Arne for å få plass da. Ja. Hvis vi ikke finner noen andre gjester. Vi må se om vi finner noe bedre. Nei, bare den her skal fylles opp, altså det sagt. Men vi må Vi må runde av. Ja. Det folk som skal spille turneringer, og vi må ut og jobbe litt igjen. Ja. Det rart med det. Tøff jobb. Ja. Beinhardt. Vi jobbet så hardt I går vi på Dublin med bar research til ja. Artikkel. Ok, ja. Det funket bra. Ja. Testa ølen på hver bar. Ja, det hjalp. Ja, vi gjorde det. De hadde sånn pint. Tusen takk for at du kunne komme. En glede. Det var veldig, veldig hyggelig å ha deg I studio, Jon Arne. Tusen takk for at du kom. Og vi vel tilbake I morgen vi da, ja. I en eller annen form. Det vi. Da kanskje vi oppgraderer med Karolina her. Det kan at vi blir oppgraderet med Karolina, og kanskje vi har veggen på plass fra start, og ja, spennende gjester og interessante samtaletemaer, forhåpentligvis. Ja. Shalabais!